Velkommen til ukens WebTV og denne markedsrapporten fra Investec mandag 14. januar. Vi har hatt en positiv utvikling på starten av året, og Oslo Børs og Stockholmsbørsen nå inne i nøytrale territorium. Vi skal se på det tekniske bildet, i tillegg så skal vi se på Europris som gikk inn i modellporteføljen i Norge, og vi skal ta en titt på Betsson. Men før vi kommer så langt så tar vi en titt på amerikanske S&P 500. Og det ble en flat utvikling på fredag, men for ukens mulighet så viste S&P 500 en oppgang på 2,5%. Indeksen har brutt gulvet i den stigende trendkanalen på mellomlang sikt. Dette indikerer i første omgang en svakere utvikling eller innledning til mer horisontal utvikling. Kursen har reagert tilbake etter brudd på et rektangelformasjon. Dette et svakhetstegn, og det møter nå motstand ved 2626 poeng. Dette kan åpne for salgsmulighet på formasjonen, men etablert brudd over dette nivået vil imidlertid nøytralisere salgssignalet. Indeksen møter også støtte ved 2580 poeng. Et brudd på et av disse nivåene vil kunne signalisere videre retning. Indeksen samlet sett teknisk svak positiv på middelslang sikt. La oss da gå til fredagens sending, hvor daglig leder Christian Harto vil se på utviklingen for Oslo Børs, og Mats Grønstad skal se på Europris som gikk inn i modellporteføljen. Oslo Børs den har ligget i en stigende trend helt frem til oktober, hvor det da begynte å falle. Og det har falt da helt ned til vi møtte bunnen på 7,85. Dette da tidligere bunner som vi ser tilbake fra cirka ett år i tid. Derfra opp så har det vært en veldig god start på året. Dette var vel 27. desember. Med unntak av gårsdagen så har vi hatt nesten bare dager med oppgang på børsen. Det har vært den beste starten siden 2009 første uka på hovedindeksen. Som Geir, som forskningssjefen da sa forrige uke, så det da et brudd opp gjennom 8,40 som vil gi nye positive signaler, og det har vi fått. Vi brutt marginalt over dette 8,40 nivå som lå som en motstand sist fredag. Og da nye positive signaler vil da bli gitt om vi klarer å fortsette å komme oss gjennom 8,68 og videre. På kort sikt så det da fortsatt en fallende trend og et brudd opp fra den fallende trendkanalen, så overordnet og på vår morgenrapport i dag så vil den stå som watch totalt sett. Videre så skal vi ta og titte på Hausindeksen. Vi begynner med den langsiktige Hausen, hvor vi ser på hvordan optimismen blant de langsiktige investorene er. Og her det lite endring fra forrige gang. I dag så det hausen på 27%. Så det fortsatt bare altså under en tredjedel som optimister på langsiktige aksjer. Eller av langsiktige investorer. Og dette oppgangen da fra 24% forrige uke. Så det ikke så mye som har skjedd på den langsiktige hausindeksen. Der det har skjedd mye da på den kortsiktige. Den kortsiktige hausen den lå på 29 forrige uke og steget opp til 44% denne uken her. Så det en oppgang på 15% på en uke. Og det er veldig mye. Du kan si at når en langsiktig vending i markedet kommer, vil man se det først på den kortsiktige hausindeksen. Så det viktig også å se på den kortsiktige hausen. For å se på så da lengre sikt, altså vendinger også på lengre sikt. Så der sett vi har sett stor optimisme på kortsiktige investorer da siste uken. Helt før vi da går over og ser på enkeltaksjene her, så tar vi en titt på innsidehandlene. Og Investec, vi går jo da igjennom alle innsidehandler som blir meldt gjennom OBI-meldingene på Oslo Børs. Og det vi ser på da jo hvem det som kjøper, hvor mye det disse innsidene kjøper, og hvor mye kjøper de opp imot sin eksisterende beholdning. Og så gjør vi en vekting utifra det, for å se hvor viktig denne handelen er. Og det fortsatt stor optimisme å se blant investorene på Oslo Børs.
Det kan være interessant å hvis jeg titter på insiderbarometeret, så får vi det opp. 92% siste uken, med da 23 kjøp og 2 salg. Så det vi ser at når den insider bruker egne midler på å kjøpe aksjer, så det et godt tegn. Og ja, det har vi brukt som en type fundamental analyse, hvor vi kan se at aksjen fundamentalt billig priset, i og med at de villige til å bruke sine egne sparepenger på dette her. Mats, du klar nå til å se på endringer i modell og tradingen din? Det jeg, Christian. Så da kan jeg ta over skjermen og gå litt videre her. Sånn, da skal vi titte litt nærmere på modell og modellportføljen og trading-ideene i systemet. Vi har da i modellportføljen gjort en endring, hvor Frontline nå har gått ut, og vi har tatt inn Europris som en ny aksje. Så vi kan starte med å titte litt på Europris, som da har kommet inn i portføljen. Dette da en aksje som har tidligere hatt et fall gjennom 2018, men nå utløst et kjøpsignal fra en dobbelt bunnformasjon, etablert seg ut av den fallende trenden, noe som isolert sett indikerer en svakere falltakt. Men vi har en del andre positive aspekter ved denne aksjen, blant annet at motstanden tidligere ved 23,40 kr er blitt brutt, og det er blitt utløst et kjøpsignal. Ved eventuelle reaksjoner ned, så har nå dannet en ny sterk støtte her, som indikert med 3 stjerner, som ligger ca. 4,5% under gårsdagens sluttkurs. Det som veldig positivt med denne aksjen nå, at på mellomlang sikt så har den en veldig stor oppside, opp mot ca. 30 kroner, samtidig som nedsiden begrenset ned til 23,40. Så brudd ned gjennom 23,40 vil jo da igjen utløse nye negative signaler i aksjen, men så lenge den holder seg over det nivået, så det et positivt tegn. Titter vi også litt inn på det kortsiktige bildet i denne aksjen, så har Europris etablert en stigende trendkanal på kort sikt. Den har støtte rundt samme nivå omtrent som på mellomlang sikt, og det ingen motstand identifisert over dagens nivå på det kortsiktige chartet. Dette indikerer da at oppsiden ser fin ut, samtidig som at nedsiden begrenset. Det har også blitt rapportert at innsidekjøp i Europris for noen måneder tilbake, noe som vekter positivt. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Europris. Europris hadde en svak utvikling på fredag og falt med 0,4%. Det gikk ikke så godt for Oslo Børs heller, som hadde en flat utvikling. Men for uken som helst så viste Oslo Børs en oppgang på 1,4%. La oss da gå til dagens morgenrapport med Adrian Axelsson, som skal se på det tekniske bildet for Stockholmsbørsen og dagens svenske aksje, som Betsson. OMX Stockholm PEI har fått en tydlig reaktion upp från golvet i den långsiktigt uppåtgående trendkanalen. Indexet är tillbaka över 546 och har därför en stödnivå strax under dagens kurs. I samband med uppgången har Investex kortsiktiga HC-index stigit från cirka 23 till 50 punkter. Detta antyder i första skedet att pessimismen har minskat och att det nu råder en jämvikt av optimister och pessimister på kort sikt. Det långsiktiga HC-indexet har stigit något, men ett värde på 28 indikerar fortfarande att det är en övervikt av pessimister bland långsiktiga investerare. Köpandelar bland insynspersoner antyder att dessa är fortsatt positiva till börsen. 78% köpt den senaste månaden och 75% köpt den senaste året. Sammantaget bedömer vi att Stockholmsbörsen är tekniskt neutral på 1-6 månaders sikt. Vi lämnar index och går vidare till veckans aktie som är spelbolaget Betsson. Kursen har brutit en närmast horisontell trendkanal på medellång sikt. Det här indikerar att det skett ett positivt skifte i hur investerare bedömer bolagets ekonomiska utsikter. Sett till Investex forskning är det här en köpsignal. Aktien har passerat en långsiktig motståndsnivå vid 80 kronor. Det här ger stöd till tidigare signaler om att aktien inlett ett långsiktigt positivt trendomslag. Högt RSI antyder att momentum är starkt positivt i aktien. Det stärker köpsignalen och indikerar fortsatt uppgång enligt Investex statistik. Aktien är sammantaget tekniskt positiv på 1-6 månaders sikt. Det var det tekniska bildet för Stockholmsbörsen och Betsson.
tar vi da en kort oppsummering og starter i Danmark, så ble det en sidelengs utvikling for København Fondsbørs på fredag, men indeksen har over den siste uken steget med 1,7% til 1083 poeng. Indeksen tester nå motstand ved 1107 poeng. Ser vi på Stockholmsbørsen, så ble det en sidelengs utvikling der også på fredag, med et lite fall på 0,14% til 548 poeng. For ukens meldet viste indeksen en oppgang på 2,5%. S&P 500 har vi som nøytral på mellomlang sikt. Vi er også nøytrale til Oslo Børs og Stockholmsbørsen på mellomlang sikt. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Følg også med på danske Børsen Play, der skal jeg se nærmere på tre interessante aksjer, blant annet Netflix. Ønsker du å lære mer om våre analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.